det behov for min idé? Norge trenger flere gode gründere. Folk med gode ideer til nye produkter eller tjenester som kan skape verdier og fremtidige arbeidsplasser. Har du en god idé? Da skal vi gi deg noen råd på veien. Det første du må finne ut om det finnes et marked for ideen din. Løser ideen din et virkelig problem? Og noen villig til å betale for å få det løst? Inntil du får bekreftet at det et reelt behov for din løsning, kan du bare anta at det eksisterer et marked. Et godt sted å begynne å spørre andre. Dette et problem for deg? Hvordan løser du det i dag? Og hvordan ønsker du det løst? Når du har bekreftet at det et behov for din idé, må du finne ut om det eksisterer et reelt marked. Hvem tror du kunden og hva viktig for dem? De mange nok? Og hva de villige til å betale? Når du har dannet deg et bilde av kunden, bør du oppsøke personer i målgruppen og snakke med dem for å teste hypotesene dine. Det kan finnes mange produkter som dekker samme behov eller løser samme problem som din løsning. Vet du hvem konkurrenten Hvorfor skal kundene velge din løsning i stedet for det som allerede tilbys i markedet? Tenk over hva som gjør din løsning unik, og hvordan den skiller seg fra eksisterende tilbud. Hva skal være ditt konkurransefortrinn? Løser ideen din et problem som verdt å løse? Kjenner du kundene dine og skiller du deg fra konkurrentene? Da har du et godt utgangspunkt for å gå videre med ideen din. Les mer om oppstart av bedrift på innovasjonnorge.no.